Gruppe 2 på kunstskolen, velkommen til hjemmeundervisning fra atelieret mitt. I dag skulle dere egentlig ha vært her, og vi skulle ha hatt et tegnekurs med han Daniel som er gjestekunstner her. Det var det som var avtalen. Men siden det er hjemmekunstskole, så er det litt vanskelig at han kan komme på besøk til alle dere, så derfor så bestemte jeg meg for å gjøre en liten video med han Daniel her. Sånn at dere kan bli inspirert til å tegne. Så det dere trenger å finne frem, det er litt tegnepapir hvis dere har. Hvis dere ikke har tegnepapir, så et vanlig papir, gjerne større enn A4. Gjerne A3 hvis dere har. Og så en tegneblyant. Og så skal resten av instruksjonene gis ut av han Daniel, som skal gi en liten kort introduksjon til seg selv, og så skal vi sette i gang med et lite tegnekurs. Så jeg håper det går greit, og så håper jeg det at vi kan ses til neste uke, og husk å ta med tegningen deres. Hallo, jeg heter Daniel, det jeg som gjestekunstner her hos Eva, og nå skal jeg vise hvordan jeg tegner min egen hånd, trinn for trinn. Og jeg starter med å legge venstre hånda på papiret her. Og så prøver jeg å glemme at det er en hånd. For hvis jeg tenker at nå skal jeg tegne en hånd, så ender det ofte opp med at jeg tegner en hånd sånn som jeg tror en hånd ser ut. Og det blir sånn til at man tegner liksom en sånn typisk hånd. Men det er ikke akkurat en sånn en hånd ser ut. Så jeg prøver å nullstille meg og tenke at det her er bare en form som jeg skal tegne. Det er en klump med noen sånne utvekster på. Og da legger jeg hånda opp ned, prøver å finne en litt komfortabel stilling. Og da bare setter jeg i gang, og da pleier jeg å starte her nede, og så tegner jeg finger for finger, og bare følger linja rundt. Så da starter jeg med å bare se på linjen her, og så tegner jeg. Så ser jeg at det går sånn, og så går det opp der, her begynner tommelen, det går litt inn til en vinkel, og så neglen her, fingertuppen opp, rundt, ned sånn. Og så er det en del streker i hånda som jeg også tegner på, for å tydeliggjøre liksom hvilken form det er. Og så ser du at nå har jeg tegnet liksom selve tommelen, men tommelen fortsetter her. Det er et stort område her som jeg også vil ha med. Så jeg sørger for å få med liksom de strekene som er rundt hånda. Så den store streken som går ned, sånn tegner jeg. Og så går det jo sånn, og så opp sånn. Og så går jeg videre opp til pekefingeren, og da ser jeg at den linjen her starter litt over den linja der. Så jeg setter den her, og så er fingeren delt i tre. Så jeg tar bare område for område. Først området her, og så skråner fingeren litt inn, ser jeg. Og så er det tuppen av fingeren. Og siste del her. Og så tegner jeg, ser at jeg ser neglen akkurat litt på toppen. Så da tegner jeg neglen øverst her sånn. Neste finger er langefingeren. Og den, selv om den er egentlig lengre enn pekefingeren, så peker den litt mot meg nå. Og det vil si at fra mitt synsvinkel så ser den noe kortere ut enn den fingeren her. Så jeg må rett og slett bare tegne her, og så må jeg kutte den her. Så må jeg tegne fingertuppen liksom mot meg, og neglen som jeg ser ligger oppå her. Og så ligger da neste finger ligger da litt under her. Med neglen oppå sånn. Jeg skal bare flytte meg rundt der, for at jeg ser, at jeg ser litt forskjellig. Jeg gjør det. Så fortsetter fingeren under her sånn. Og så er det da lillefingeren som kommer og vrir seg litt sånn på innersiden her. Så går den opp der, ned her, og ned sånn. Og så prøver jeg å få med alle leddene når jeg tegner. Skal vi se, der går den ned sånn. Den er der. Ned sånn. Hånda skråner litt sånn ned.
Og så tegner jeg da hele det området som her skal også være med. Så jeg tegner hånda ned sånn. Så tegner jeg linjene i hånda. Og så neglen på lillefingeren her. Der glemte jeg den. Og så resten av hånda sånn. Og så er det også noen linjer som går her som jeg også tar med hånda. Så før du går videre, Daniel, så skal jeg bare ta og bevege kameraet litt grann, akkurat i sånn, sånn at vi ser det du ser. Gjør det, skal jeg flytte hodet mitt litt. Mm. Så nå ser dere der at her er hånda, og her er tegningen. Så det er litt vanskelig, for jeg kan ikke ha kamera akkurat der du ser, for ellers så kan ikke du se. Så jeg må ha det litt på siden. Så nå kan vi fortsette. Og nå har jeg tegnet sånn av de tydelige linjene vi ser i hånda. Og da vil jeg skyggelegge litt. Og et knep som jeg pleier å gjøre da, for at det skal bli tydelig for meg, er at jeg myser litt. Jeg lukker øynene slik at det, eller litt grann. Ja, at jeg kniper øynene litt sammen, fordi da kan jeg liksom tydeligere se hvor det er mørkt og hvor det er lyst på hånda. Og da ser jeg at det er mørkt på den siden av fingrene her, det er fordi vinduet er på den siden. Og da tegner jeg liksom, da skyggelegger jeg der hvor det er mørkt. Og der hvor det er lyst, gjør jeg ingenting. Så det er mørkt på den siden her. Det er mørkt langs denne linja her. Og så er det også, skal vi se, litt mørkere her. Under den fingeren her er det mørkt. Og så på den siden av fingeren her er det også mørkere, så da tegner jeg også litt mørkt her på den siden av fingeren. Og hvis dere da legger merke til noen ekstra linjer i hånda som dere ikke så i sted, så er det lov å tegne på de sånn etterpå. Her ser jeg en liten strek. Det er noen streker her. Legger på noen ekstra streker her. Tegner litt mer skygge her nede også. Så begynner det å ligne på en hånd. For å få det ekstra mørkt på skyggene, for jeg ser det noen plasser der det nesten, i hvert fall herifra, så ser det veldig mørkt ut. Ja, det er riktig. Hvordan kan du gjøre med linjen, skyggelinjen? På for eksempel på fingrene her er det ekstra mørkt inni her. Mm. Og da bare tar jeg blyanten, og så kan jeg presse litt ekstra hardt her. Akkurat der hvor det er på det aller mørkeste. Og lage litt tykkere strek for eksempel. Så man kan variere, liksom, jo hardere man trykker på blyanten, jo mørkere blir skyggen. Mm. Så man kan variere skyggen utifra liksom, hvor de mørke områdene og de lyse områdene. Så hvis man, for eksempel her er det jo litt lys, så da tar jeg lett på blyanten, og så er det mørkere og mørkere, da tegner jeg liksom tyngre og tyngre, jo mørkere det blir. Du bruker ikke å gjøre sånn kryssgravering? Det kan man også gjøre. Mm. Men jeg liker å bare presse blyanten ned og så tegne sånn jevnt. Jeg pleier ikke å ta fingeren og gjøre sånn her. Det er det noen som gjør. Og liksom bruker å ta fingeren og gni utover for å få skyggeeffekt. Det går også an. Det er mange måter å gjøre det på. Mens andre tegner jo streker sånn her. Og så sånn her for også å få en slags skyggeeffekt da. Så det kommer an på litt hva man liker å gjøre, rett og slett. Jeg tenkte vi skulle gå og se på noen ut av de hendene som du har tegnet inn på gjestateliet. Ja. Kjempeflott. Så får dere enda mer inspirasjon.